Hæ? Jeg skal begynne å rullekjøre. Har du en rullebrett? Junior! Busy! Yo, boss. Yo, man. Right. Du vil ha? Jeg har tenkt å begynne å rullekjøre. Kan jeg få se på et rullebrett? Double five. Double five. Skateboard. Det det du mener? Mm. Det freestyle du hadde tenkt deg, eller heller du kanskje mer i retning av street skate? For da burde du kanskje satse mer på trucks med slime bro wheels. Catcher du det? Skal du board slide, så kjører du på rails, ikke sant? Skal du truckslide, så kjører du på trucken. Men du kan jo bare cruise, altså. Flatland obstacles. Get it? Men da trenger du noe skikkelig elbows og pads. Armskytter du? Ja, elbows og pads. Når du skal nose holde kickflipper. Men da får du feelingen på etter hvert. Jeg skal tenke litt på det, men jeg skal i hvert fall ha en sånn skyggelue. Skyggelue? Jeg bare venter en kjøse. Nei, vent litt. Her har jeg noe som matcher deg, gutten min. Jeg synes skateboard, hvertfall ikke rullebrett.